drop tower door before everything changed. We were big eyed boys with the salt on our skin. Throw our kites to the wind, and they fly on and on. Veldig hardt I dag og jobber 7 år på Storhamar med stor hjerte. Han fortjener denne applaudismenten og alle liker han. Og han spiller veldig, veldig god I dag og jobber knallhardt for laget. Men vi utvikler 3-3. Og neste match, 7. match, viktigste match. Og vi prøver å gjøre alt for seg og prøver å vinne båten. Ja, spesielt øyeblikk selvfølgelig.